Ja, god morgen. Fint å se at dere har stått opp. Jeg tror ikke jeg stod på Jeves. Vi ser noe fort her nå. Forrige gang så, så vi jo på kunnskapsarbeidere, og dere har gjort en øvelse hvor vi så på det. Så kunnskapsarbeidere, det jo noen som bruker IKT til å behandle informasjon. Som var en av spørsmålene på øvelsen, og som da står i boka. Jeg skal si litt mer om det, hvorfor all verden jeg stilte det spørsmålet, og ba dere ta bilder av alle de folkene som satt rundt omkring da. Så vi skal se litt hva vitsen var med det. Og for det synes jeg er veldig spennende da, egentlig. Det at alle sitter foran en eller annen skjerm, men hva er det de holder på med? Om du er 3 år eller 70 år, så sitter du akkurat på samme måten foran skjermen. Så det er litt viktig å forstå hvordan det foregår i en jobbsammenheng. Det andre vi så på, at vi delte inn sånne datasystem, forretningssystem eller datasystem generelt i 2 sånne hovedgrupper. Den ene var sånn personlig programvare, Word, Excel, alle sånne ting som du bruker selv. Det er personlig programvare, og det bruker vi ikke noe i dette kurset unntatt til å levere inn øvingsoppgaver og sånn da. Så de må dere jo selvfølgelig kunne, men det tar ikke vi oss av, men vi holder på med det som er sånn bedriftsorientert programvare, sånn som bedriftene bruker, som mange bruker samtidig. Som vi vanligvis ikke ser i det i hverdagen da, hvis du ikke jobber i en bedrift, eller til og med når du jobber i en bedrift, så tenker du kanskje ikke over det, at du bruker et svært datasystem med mange hundre typisk som er koblet på akkurat samme systemet. Og du setter ned og gjør jobben din, og ofte så får man ikke noe opplæring i det. Men hvis du da lærer litt om det systemet og finner ut av det, så kan du få gjort utrolig mye. Og hvis du da behersker både den personlige programvaren og det forretningssystemet, så blir det en skikkelig effektiv kunnskapsarbeider. Så det er det som er målet nå da, og så gir dere en viss forståelse av hva en kunnskapsarbeider er, og hvorfor det IT-systemet betyr så mye. Og så blir vi jo nå fra neste gang, og så se på sånne konkrete ting, og så jobbe med noen helt konkrete prosesser. Så i dag blir siste dagen hvor jeg snakker om sånne svevende ting, så skal vi bli mer konkret etter hvert. Men skal vi se da, tenkte vi skulle se litt på øvelsen også. Nå har jo alle levert, regner jeg med, så da kan vi snakke litt om om øvelsen. Skal vi se, kommer det opp til der. Så nå har jo dere levert, og det blir jo godkjent etter hvert, så vi har fått hjelpelærere Anders og Heidi, som dere blir å møte etter hvert. Anders kommer vel innom i dag i tida, eller til siste timen. Nå Heidi jo er på forløsning, så hun kommer ikke, men regner i hvert fall med han Anders kommer, og da blir de å gå gjennom øvelsene, og så godkjenne, ikke godkjenne, og hvis de ikke blir godkjent, så får dere frist til neste innlevering da, må levere inn. Da må dere levere inn og få den godkjent da, hvis ikke, så bare sende dem det videre til meg, så må dere komme og snakke med meg, for da må jeg se om dere er med. Hvis dere skal være med videre, så må dere levere inn fristen, for når vi er nå av det 99 som er registrert på kurset, så det blir helt umulig. Hvis folk begynner å dette ut allerede nå, da klarer ikke vi å holde tritt med det. Det blir jo fulltidsjobb, bare det. Så det, derfor er det litt streng nå i begynnelsen. Altså det er enten med en med, eller så er det ikke med. Og det er jo ikke så veldig vanskelige ting da, som dere har sett. Ja, så det gjelder å ta det steg for steg. Så det var det. Så skal vi se da. Hva
kanskje ta opp spørsmålene her, så vi har noe å se på. Hva er kunnskapsarbeider? Ja, det ser kapittel 1, det har dere lest og funnet at det er en som bruker IKT, det var veldig viktig. Så han bruker IKT til å behandle informasjon. Det stod litt lenger i boka da, til å hente frem og dele og bearbeide og så videre informasjon. Men i kort beskrivelsen er at det er en IKT, at den bruker IKT til å behandle informasjon. Og så var det de tre ferdighetene bedrifter ønsker en kunnskapsarbeider skal ha. Hva er det de vil at vi skal kunne med den informasjonen? Det er at vi må være, hvilken type egenskaper vi må ha. Noen som husker en? Hva er det noen fine for å følge med? Akkurat se helheten. Skjønne ikke bare hva du skal gjøre, men hva alle de andre gjør. Og det er viktig. Og da, det var en av punktene. Så var det noe med informasjonsbehandling. Hva det var for noe? Ja, være en information literacy står det i boka da. Det å kunne finne, vite hvordan informasjon trenger, hvor finner den, hva skal jeg gjøre med den. Bare vite de tingene der er ganske viktig, eller det er veldig viktig. Og det siste er samarbeidsegenskaper, så det er bra. Og så var det her, ja, praktiske eksempler. Da skulle vi gå rundt på høyskolen siden vi er her da, så tok jeg det for enkelhets skyld. Men kunne ta hvilket som helst bedrift, og noen har jo også vært på andre bedrifter, så det var veldig bra. Vi kastet et blikk på Facebook-siden her da. Mye bra. Se hvor fint det var kunnskapsarbeider. Kan sitte hvor som helst. Vi har jo noen som har hatt forelesninger her, sånn at du bare sitter foran PC-en, og så snakker du i mikrofonen, og så tas du opp PowerPointen da. Tas opp, så du ser ikke personen, sant? Men så har du jo lagt inn i det der, hva det heter, et eller annet. Illuminate heter det, sånn at du også kan få se bilder av den. Så når noen klikker, så kan de få se bilder da. Så var jeg som hadde brukt det, så hun satt hjemme i senga da, og skulle ha vårt forelesning, så plutselig klikket hun på bildet, satt hun i senga, alle ser meg hvis det er klikket. Febrilsk lot som satt på kontoret da. Så det kan være litt pinlig, men det er jo kjempebra å kunne sitte hvor som helst. Og her var noen som var inne og intervjuet meg da. Det var fint. Her var et annet sted. Er det noen som har lagt inn her? Nei. Hvor er det her? Ikke på høyskolen er det? Nei, det er. Hvor er det? I Bergen. I Bergen? Yes, ja vel. Bra. Og den andre har du brukt lang tid på å tegne, ja, det var veldig bra. Her heller ser ikke ut, her ser ut som noen som er, ja, ikke godt å si. Her en klassik. En på min alder som sitter og ser jo akkurat ut som kontoret mitt. Det var flere som ikke ville ha bildet sitt på Facebook. Jo, den her kjenner jeg jo, en doktorstudent. Her er det fra bokhandleren, ja, og det her er jeg litt usikker på, men... Her også, fin tegning. Så det var litt spennende, litt artig å se nedover, synes jeg da. Var det den her? Nei, var det den der oppe?
Bøs som hadde så tegnet så fine muskler. Her var det ja, med sånn skikkelig fine sånn, arbeidsmuskler. Har jobbet mye. Det var veldig bra. Her nede er sikkert nybegynner. Har ikke fått skikkelig muskler enda. Hans Fredrik ja, og Lise. Kjenner jo mange her. Her er en som har fått sånn gamer-holdning. Han som står og jobber, ja. Per Bjarte, det er jo fint. Det er jo veldig bra det å endre det verste kan gjøre å sitte da. Så jeg sa jeg også vil ha sånn hevebord for at da sa nei, først må du bli syk før du får det. Og da kan du begynne å forebygge. Får du ikke hvis du blir frisk. Så det var litt artig. Når du blir syk, da kan du få. For det er noe med de arbeidsplassene her da. Du ser alle sammen er like. Egentlig, hvis man ser stort på det. Det er en skjerm og du sitter foran skjermen. Og rent fysisk sett så er jo ikke det så bra hvis du sitter fra nå dere er 20 til dere er 70. Så det er en egen sak i seg selv. Men det skal ikke vi bry oss om. Vi skal bry oss om innholdet der da. Så dette var jo spennende og fint at dere gjorde det her. Og hva er det alle de her som sitter her jobber med da? Så da skal dere spørre og få et par eksempler på noen dataprogram. Er det noen som har noen eksempler? Fikk du noen? Svarte, har du gjort det? Mm. Spurte du noen av de ansatte der hva de jobber med? Ja, brukte Excel. Excel, ja. Excel. Excel. Ok, det er mer sånn personlig programvare. Er det noen andre? Fikk noen andre? Fikk du noen? Skype. Skype, ja. Så snakke. Telefoni, det er bra. Fikk du noe? Ja, riktig. Yes, ja vel. Pal, det var noe han sved riktig, kanskje. Hva er det? Access. Ja? Access. Access? Ok, database. Microsoft Access. Sånn for å lage applikasjoner i Microsoft. Citex med C. Var det noen som brukte det altså? Nei, det var ikke her det var i Bergen det. Ja. Akkurat, Citex. Det er vel litt sånn ERP-system, ikke økonomisystem eller noe sånt. Vet ikke. Tror det er økonomisystem. Per? Noen ny? Hæ? Citrace. Citrace? Citrace? At det var med T-A-I-X. C-I? E. R. Oh, R, ja. I-X. Yeah, Citrix. Citrix, ja. Men det var det. Åja. Åja, jeg skal bare skrive feil. C. Citrix, Citrix. Var det det? Ja. Ok, og det er et økonomisystem. Ja, jeg håper det. Ok, det bryr vi oss ikke mye om. Men jeg tror det. Men var det noen flere? Visma, ja. Det er mye brukt i Norge, Visma. ERP-system, ja, mye annet. Brukes i helse, ja, rundt omkring. Movex. Movex, ja. Bra. Hvor du fant det henne? Hvem som brukte det? På Glam. Ja, akkurat. For den bruker det vel, så vidt jeg vet, bort på Glam også her borte. Og det har jo opprinnelse i Molde. De som lagde første versjonen, nå er det vel globalt. Så det er bra, så det er mange, og noen her er som personlig programvare, og noen Movex og Visma, og de her er sikkert sånne forretningssystemer. De andre her, ja, der var det samme, og de her er mer som Drupal utvikling av datasystem, Access, litt sånn i gråzonen vil jeg si da, men det er jo for å utvikle ting, men det er også personlig programvare, stort sett, jobber alene med det. Selv om du kan lage et flerbrukersystem med å bruke det her da. Så i et kurs som jeg hadde i fjor,
så lagde vi et ERP-system, et bittelitet da, i med å bruke Access. Ok, så det var bra at dere fant masse eksempler. Jeg tar et bilde av det vi gjort, liste over ansvarsområdene, og så viktigste forretningsprosessene. Jeg skal komme litt tilbake til det med kunnskapsarbeidet. Jeg skal bare gå igjennom, bare si litt kort nå om øvelsen her. Siden det første øvelsen kan vi si litt om det. Vi gjør det stort sett, gå igjennom øvelsen på denne måten. Det er ikke alltid jeg sier alt hvis det står helt ordrett i boka da. Men de tre viktigste forretningsprosessene, og det regner med alle skrev at det var innkjøpsforretningsprosessen, salgsforretningsprosessen og produksjonsforretningsprosessen. Og hva er Porters verdikjede for noe? Er det noen som har en forslag? Hva er det for noe? Er det en sykkel? Nei, hva er det for noe? Akkurat. Veldig bra. Så det er en modell. Porter er en av de mest berømte som beskriver aktivitetene i bedriftene. Skriver, eller ja, modellerer, kan kanskje ha besk. Aktivitetene, når action også foregår, så er det en aktivitetsmodell. Så det er bare to ting å ha modeller da. Enten beskriver du hva som foregår, eller så beskriver du informasjon, data. Så det er to verdener, liksom datamodellering og prosessmodellering. Så vi holder på mest med aktivitetene i det her kurset, med prosesser, det som skjer, action. Det er bare på det nivået, bare for at det er mange som Porter er jo utrolig kjent da, hvis den studerer logistikk i hvert fall. Så det var greit å bare si litt om det her. Ok, Porter, så vi hadde jo tre sånne prosesser vi skal studere. Er det Porter, han har selvfølgelig sagt noe om de tingene siden. Og hva er det for noe som vi, for eksempel innkjøpsprosessen, hva er det vi kan assosiere det med i Porters modell? Skrev du nå? Husker du nå? Ja, ok. Akkurat, så han hadde inngående logistikk, at du får kjøpe inn noe. Inngående logistikk kalte han det. Det er i hvert fall en del av innkjøpsprosessen, viktig del. Og da er det når du selger noe, så blir det utgående logistikk. Bra. Og produksjon, det er det som han kalte operasjoner, ja. Operations. Ok. De behøver ikke pugge det der, men det er liksom bare greit å se hvis man ser de modellene. Tilsvarende så var det en annen modell som heter SCORE. Det finnes jo masse modeller, men den er også veldig mye brukt. Det står for Supply Chain Operations Reference Model. Og det viser, hva viser denne modellen der? Noen som husker noe? Forslag. Bare gjett det. Vise hva som foregår, prosessene i bedriften da. Og så brukte de noen ord på det. Hvis jeg for eksempel sier å produsere, hva de sier da? I score. Ingen husker det? Source, det, ja, det var det ene, men det å kjøpe inn. Men å produsere det. Make, ja. Source, å kjøpe inn. Deliver, å selge. Ok. Beskrive prosessene i en verdikjede. Prosess.
masse modeller og utrolig detaljert hvis vi graver oss ned i det, så, men det skal ikke vi gjøre. Vi skal få oversikten, og derfor spør jeg litt om det her, bare så vi ser at det henger sammen med de vanlige brukte modellene, selv om boka ikke går inn på dem i hele tatt. Vi går veldig sånn fokus på operative ting etter hvert da, få gjort ting. Greit. Og så er det noe som veldig mange snakker om i bedrifter, som er vel en ting, siloeffekten. Hva det kan være? Husker du noe om det? Det var at det var dårlig samarbeid i noen av de bedriftene. Akkurat. Så silo betyr at de samarbeider ikke to avdelinger da, for eksempel. De samarbeider ikke på tvers av avdelingene. Tenker mest på det du gjør i din avdeling, og ikke så mye på helheten til bedriften. Og det er altså siloeffekten er veldig negativ. Så må ikke beskrive det som en positiv ting. Som noen gjør, men det er en negativ ting. Og det løser en da ved hjelp av forretningsprosesser. Men hvordan henger de der sammen da? At forretningsprosesser og siloeffekten, hva de har med hverandre å gjøre? Hva? I siloeffekten, nei. Men hva man har med forretningsprosessene å gjøre? Nei, i siloeffekten, men så kommer forretningsprosesser, og da ja, akkurat, så det som står sten i boken, jeg sier, står liksom avdelingene, som du sier, så er det siloeffekten, det er liksom hver avdeling av ulike nivåer, da, ledelsen, mellomledelsen, og så sånn hierarki, så kommer neste avdeling, hvor er salg, innkjøp og så videre bortover. Så hver avdeling, hvis det er en jobber her nede i denne avdelingen her, så rapporterer han typisk til sjefen sin, som rapporterer til sjefen sin, så alle til toppsjefen her oppe. Og det er jo greit, men det henger tross alt sammen da. Hvis det, du selger noe da, så er det jo noen som skal levere det fra lager og så videre. Så forretningsprosessene, de går alltid på tvers her. Husk at de berører minst to avdelinger, så de går alltid på tvers av flere avdelinger. Så når jeg sier hvordan forholder siloeffekten seg til forretningsprosesser, så betyr det at forretningsprosessene går på tvers av avdelingene og hindrer siloeffekten, kan du si, eller minske, redusere det her at de jobber for seg selv. Så hvis du er da en kunnskapsarbeider med strategiske ferdigheter, så sitter du her nede og jobber. Sitt nå foran PC-en din, sånn som alle andre da, så skal du skjønne det at når du gjør noe her, så har det en effekt på han og du skal, eller hun, og du skal skjønne hva som foregår. Sånn at du vet at når du gjør noe der, så gjør du det best mulig for hele bedriften. Så det er det som er essensen i kurset da, kan du si. Vi skal se på hvordan det foregår, skal vi se. Så det var øvelse 1. Nei, var det ikke det? Jo. Ok, så skal jeg bruke litt tid på det her. Hva er poenget med de bildene og kunnskapsarbeidere? Hva er vitsen med å gå og ta masse bilder av folk som sitter og jobber? De ser jo ganske like ut. Det er noen som lurer på hva jeg holder på med. Ja, lurte du på det? Bra. Synes du var bare tøv, eller? Nei, det kunne jo være. Det var en som sa hva er vitsen med det her, liksom. Er det noen forslag? Du kan gjøre det. Ja. Altså, å finne ut at kunnskapsarbeidere har samme verktøy, eller? Samme verktøy, ja, bra. Alle bruker samme verktøy. Ja. Det var bra. Var det flere? Så ut som du hadde tenkt å si noe? Ja. Nei. Ja, for å plage dere, ja, riktig. Nei, det er jo ikke, det er jo ingen, det er jo litt stygt å spørre dere, kan ikke vite hva er poenget med å holde på. Det er jo det jeg skal forklare dere det. Så skal vi se, har jeg skrevet her, ja. Det har jeg gjort. Det er noe med IT da, som jeg synes fikk veldig alltid lurt litt på hvorfor det blir så
Hva er det med IT-greiene da, som skiller det fra alt annet da? Så hvis du, så noen begynner å sammenligne med elektrisiteten kom jo for 150 år siden, noe sånt, og da endret jo det verden. Og bensinmotoren eller motorer kom, altså forbrenningsmotoren og så videre, har jo kommet og endret ting. Men når IT kom, så er det liksom noe mer enn bare akkurat det der at du får gjort ting fortere, at du setter en maskin til å gjøre jobben for deg. Det er noe mer. Og mange har jo lurt litt på det, så det var jeg som jobbet mye med det her for lenge siden da, og Susan Suboff, professor ved MIT, eller ved Harvard, var det vel, Amerika og stilte, hva er det som skiller IT fra resten av greiene? Så skrev jeg en tjukk bok etter å ha brukt 10 år på å klø seg i hodet da, og spurt masse bedrifter og følt både banker og kraftselskap og alt det har boka inne, og her er det In the Age of the Smart Machine. The Future of Work and Power. Jeg fikk masse priser for den her i 1998. Så kom hun med svaret da, og det er like gyldig i dag, og enda så er det mange som faktisk ikke har oppfattet det, så det er litt greit å ta det. Nå skal jeg, burde kanskje oversatt det, men jeg skal snakke meg gjennom det, for jeg synes det er så utrolig bra. Og det første hun sier da, eller det her er innledningen på boka, jo tjukk bok, hvor hun virkelig har studert masse bedrifter, 3-4 bedrifter i detalj i 10 år, for å finne ut hvordan arbeidet endrer seg, for før gjorde de noe manuelt, de sto i en fabrikk for eksempel, og gjorde noe, og så ble det plutselig en maskin som gjorde det, og hva skjer da med folkene, og hva skjer med systemet? Så gikk hun inn i en bank, så før hadde jo kundebehandling snakket med folk, men nå så sitter de bare foran en skjerm de også, og hva skjer med de folkene? Hvordan opplever de det, og hva er det egentlig som foregår? Hva skjer med bedriften? Hvor mange er de ansatt før og etter, og så videre? Studerte skikkelig grundig. Så det å si, ok, de devices, altså det er datamaskinene, that automate, also register data about those automated activities, thus generating new streams of information. Så si at de er de maskinene som du setter inn, PC-en eller roboten eller noe sånt, for å automatisere ting. De registrerer også data om det som skjer. Og da får du masse ny informasjon. Sånn som på butikkene for eksempel, så hadde du jo kassaapparat. Satt du inn et kassaapparat. Før så slo du jo inn og måtte regne ut selv da, hvor mye du skulle gi tilbake. Nå så står det jo bare et skjermbilde da, så står det hvis kunden betaler, så står det jo hvor mye han skal ha igjen i penger og så videre. Så du slipper å tenke, du bare betaler ut det som står der. I det øyeblikket du har gjort det, så går det jo mye fortere å jobbe i kassa. Men samtidig så er jo det her kassaapparatet koblet til databasen til bedriften. Mange ICA for eksempel har kjøret SAP. Så i det øyeblikket du betaler noe, så vet de automatisk at du har mindre på lager. Så lagerholdet blir automatisk oppdatert. Så det var ikke intensjonen i begynnelsen da. Da skulle du automatisere ting, men nå får du masse ny informasjon. Og i tillegg så vet du at hvis det er 10 stykker som jobber i kassa, så vet du, kan du sitte på kontoret ditt og bare se på skjermen, så ser du at den der ene ansatte jobber veldig tregt, eller den der er utrolig rask å slå inn ting da. Jobber jo dobbelt så fort som den. Du får full informasjon om alt som foregår, i minste detalj. Både på hva som er solgt, hvem som selger, og hvor fort de jobber og alt mulig da. Bare ved å sette inn et automatisk kassasystem. Og det var kanskje ikke intensjonen i begynnelsen, men det genererte masse ny informasjon. Så kan du ta månedsoversikt og alt det bare med en par klikk og se alt mulig rart da. Så vi får si jo mer nedover her da. Ok, hvis du ser det fra det her interior, det indre perspektiv, hva som foregår i bedriften da. Information technology is characterized by a fundamental duality that has not been yet fully appreciated. Altså det at det er to ting med den informasjonsteknologien som vi ikke har tenkt på så mye. Skal vi si litt mer om det nå? Det er ikke bare det at du automatiserer, men det er noe mer. På den ene siden, on the one hand, the technology can be applied to automating operations according to a logic that hardly differs from that of the 19th century machine system. Replace the human body with a technology that enables the processes to be performed with more continuity and control. Så hvis du erstatter et eller annet du gjør manuelt med en datamaskin, så bare automatiserer du det. Det skjer jo ikke noe mer. Du bare gjør det litt fortere, og du slipper å ha noen folk involvert. Så det er det ene. Men on the other hand,
Så samme teknologi, han genererer masse informasjon om det som foregår. Generates information about the underlying productive and administrative processes through which an organization accomplishes its work. Så med en gang du bruker en datamaskin, så er det veldig forskjellig fra hvis du bruker en elektrisk motor. Når du bruker datamaskin, så vet du for det første hvem som logget på, hvor mye tid de bruker, hva de har gjort. Det vet du ikke hvis du setter en elektromotor til å gjøre noe. Da får du automatisert ting, men du vet ikke hvem som startet og alt det der. Så her på den ene siden automatiserer jeg, på den andre siden masse ny informasjon. Så kommer noen fine ord som jeg tok med likevel, for de er fine. It provides a deeper level of transparency to activities that had been either partially or completely opaque. Så du får en dypere forståelse og en synlighet til aktiviteter som før var skjult. Og på den måten så får du informasjonsteknologien mye bedre enn bare sånn automatisering. Ting som var skjult, for eksempel hvor mange deler klarer du å produsere på en dag. Før måtte du telle det og be om informasjon fra medarbeidere. Nå så står, så er det, vises det på skjermen til enhver tid da. Det som før var skjult vises noe tydelig med en gang. Så hvis du bare behandler datamaskiner som en vanlig teknologi, så får du bare en vanlig teknologi. Da skjer det ikke noe mer. Da får du bare en automatisering av prosessen. Du bare gjentar industrial machine. Hvis du behandler teknologien sånn smalt og bare ønsker å gjøre ting fortere. Sant? Men nå nærmer vi oss slutten her. Så hun lagde et nytt ordhode som hun ble berømt for, men som ja, det, hvis du googler det, så ser du det. Det er mange som har skrevet om det. Så hun kaller det informate. When the technology informates the processes which is applied, it increases explicit information content of the task and sets into motion a series of dynamics that will ultimately reconfigure the nature of work and the social relationships that organize productive activity. Den bør du kunne da, for det er det at når du bruker en datamaskin, så satt du den til å gjøre et eller annet. For eksempel kassaapparatet på butikken, så du tenkte, ok, så slipper de å regne ut, så går det mye fortere. Men så oppdager du plutselig, oi, fikk jo masse ny informasjon, og vet jeg hvor mye som er på lager til enhver tid. Og når du kommer under en viss grense, så behøver jeg egentlig ikke å bestille inn. Det er bare trykk, det er bare å si at systemet sender bestilling. Når det er for eksempel under 100 liter melk, så går det automatisk ut en bestilling eller noe sånt. Og sånn er det jo i dag. Og nå er det jo sånn på mange butikker at de har kuttet ut hele kassebetjeningen. Du bare gjør alt selv. Sånn. Så plutselig det du skulle gjøre når du skulle effektivisere de som satt i kassa, så satt det i gang a motion of series of dynamics that will ultimately reconfigure the nature of work. Så det å sitte i kassa er ikke lenger sånn som det var. Det endrer hele greia. Nå er faktisk kassa borte i mange butikker, og snart så vil det være enda flere. Sånn. Så når du setter i gang som automatiseringsprosesser, så vil det endre hele bedriften. Og sånn er det mange steder da. Uansett, når hun gikk inn og så på flere veldig ulike bedrifter, på en bank for eksempel, så hadde de en del ønsker når de skulle gå inn i, og automatisere, altså ta i bruk datamaskiner. Men så endret jo hele måten banken jobber på da. De har kuttet ut for eksempel det med å ha sånne bankkontor for kunder og så videre. Nå går jo alt på nettet. Og fordi at det her, fordi at vi ikke tenker så nøye over at det både automatiserer og gir masse ny informasjon. Det enda er det sånn at de tenker ikke over det. Ofte ønsker du å innføre et datasystem, men du tenker at det skal automatisere noe, men du ser ikke alle de konsekvensene det får når du får masse ny informasjon. Information capacity. Og da ser du, oi, for det, og da blir det unintended. Det som skjer blir litt sånn lite gjennomtenkt, da kan vi gjøre det. Så det studerte også der da, at de som hadde tenkt gjennom det på forhånd hadde mye større effekt av å ta i bruk teknologi enn de som ikke gjorde det, og fikk mindre problem da, for det, folk må jo endre arbeidet sitt. Det var tøft, så dere var med på den så tidlig. Men den boka er jo veldig god da, den ble skrevet altså på 70, eller kom ut i 90-tallet, var det 98 eller noe sånt. Men hun brukte over 10 år på å skrive det. Så
Så la meg gå tilbake til spørsmålet da, bare for å forlande det. Hva er poenget med bildene av kunnskapsarbeidere? Det er akkurat det at du sitter foran skjermen, får du masse informasjon, og da får du gjort det du skal gjøre. Men hvis du tenker på hva de andre skal gjøre, så får du plutselig hele bedriften mye mer effektiv, og du ser ting som du ikke har noe med ditt arbeid å gjøre. Du ser plutselig, jøss, her er jo en ordre som ikke er behandlet, enda du sitter på lagret. Da kan du sende en melding til noen, eller du kan ta tak i det, og du kan undersøke det, så alt går som utrolig mye fortere. Eller du kan foreslå for noen at vi gjør det heller på en annen måte, så forbedrer du prosessen. Så hvis du, nå har vi alle tilgang til all informasjon i prinsippet, så nå kan alle bidra til oss å ikke bare automatisere og gjøre ting fortere, men gjøre ting annerledes og bedre. Så det var hele poenget med det som hun skrev på 70-tallet. Ok, 5 på 9, regnskapets time. Så neste er, skal vi snakke litt om regnskap. Det tar kanskje en time, derfor er det regnskapets time. Så da tar vi pause nå, og så møtes vi bare 10 over da. Så begynner jeg på det. Det er fra kapittel 1 i boken.